Hvordan pizza fikk du? Det var masse regnestykker på. Du kjøtt og brød, hva? Å faen, oldemor! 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 Hva skjer? Jenga, eller hva var det? Morsomt for alle aldre. Så det blir fett. Dritfett! Kan du begynne? Den sitter jo fast. Helvete. Hva er det der? Jeg kan ikke gjøre det nytt. Jeg kan dytte den inn og bare ta den ut. Det er jo. Hæ? Det er jo. Fette. Det kan man ta det man tar bort igjen, ikke sant? Nei, jeg tror ikke man gjør det, men jeg tar det senere, som er en løs. Det var en regel.
Spilt ut den, eller? Spilt ut den?